Norges høyeste fyrtårn er 46 meter over havet, bygd i støpejern og plassert på et lavt skjær utenfor fiskeværet i Titran. Lampa tentes høsten 1923, og Slettringen fyr ble ledestjerna for fiskere og skipsførere. Og byggefyret var ei bragd. Fyrvesenet henvendte seg til arbeidsformann Ole Martin Mork i den vesle bygda Dalsfjord i Volda kommune, sør for Ålesund. Fiskere og anleggsarbeidere fra bygda hadde gjennom generasjoner spesialisert seg i å bygge fyr, fyrlykter og sjømerker langs norskekysten. Ole Martin dannet et arbeidslag på 16-17 mann, og sammen med sønnen og ei kokke reiste arbeidslaget til Titran påska 1922. De måtte utnytte sommerhalvåret og være ute i havgapet så lenge som mulig ut på høsten med hensyn til vær og vind. Det ville ta to arbeidssesonger å bygge det nye fyret, og imens bodde arbeidslaget i det gamle og sov på bolstra pakka med treull. Med seg hadde de eget utstyr, bestikk og køyeklær. Forholdene var kummelig. Arbeidslønna på Slettringen var 1,60 kr per time. Det høyeste punktet på Slettringen er drøyt 3 meter over havet. Ved kraftig uvær velta havbårene over skjæret. Støpejernstårnet kunne naturlig nok ikke bygges rett på steingrunn, og den første sesongen på Slettringen gikk med til støpearbeid av et 8,5 meter høyt og 10 meter bredt fundament som tårnet skulle stå på. En sirkelformet betongmur til vern mot havet ble sammenkoblet med tårnfundamentet. To naust, to uthus og ei oljebu ble bygd inn i betongmuren. Det ble også støpt skinnegang fra landing opp til fyret for opptrekk av båter. Av utstyr hadde de en motordreven betongblander og to motorvinsjer. Ellers foregikk alt arbeid manuelt. Det høye støpejernstårnet ble reist andre sesongen. Tårnet var prefabrikert og ble skrudd sammen på stedet. Støpejernsplatene ble vinsjet opp i høgda. Der oppe sto en mann på hver side, tok imot plata og brukte spett tredd ned i håla, slik at det passet når plata ble satt på plass. Mellom platene ble det lagt tette stry, som på båter, og karene slo med slegga når de strammet skruene. Bevegelser i tårnet førte til at de gjerne måtte stramme skruene 3/4 tørn allerede dagen etter. Fyret satte seg. Arbeidet var krevende, arbeidstempoet var høyt. Selv når det er vindstille, hører du de voldsomme drønna fra havbårene som bryter seg gjennom alle hindringer på sin vei. Det fråder i kvitt hver gang ei bølge treffer en av de mange lunefulle holmer og skjær utenfor Titran. Det staselige Slettringen fyr sto ferdig og klar til bruk i starten av oktober 1923.